samtidsmusikkens krise, eksemplifisert ved publikumsreaksjoner på John Cages første konsert i Europa 1958. Slag inne i pianoet. En kort lyd fra radio. Piano med blåsing. En lang pianotone og en svak fløyte. Enda en fløyte, denne gang med glissando. En guero. Enda en guero, denne gangen kortere. En gitartone med glissando. Slag inni pianoet. Radio med klassisk musikk. Den norske opera, velkommen til lanseringen av Den norske opera. Velkommen til lanseringen av Den norske opera. Og til til denne forestillingen og til dette foredraget. Dette har blant annet å gjøre, spesielt å gjøre med samtidsmusikk og samarbeid. I samtidsmusikken så foregår samarbeid slik komponist skriver et partitur. Musikerne utfører partituret. Komponisten må overbevise musikerne om at det er eventuelt blir bra. Musikerne må ikke gjøre noe som kan skade karrierenes samarbeid. Og ettersom de beste... Uansett er man som komponist utdannet til å uttrykke seg rent skriftlig, teori, partitur, så musikerne er praksis. Dette som jeg så som samtidsmusikkens problem, eller for å si det med rene ord, samtidsmusikkens krise. Jeg skrev bevisst styggere og styggere noter, leverte aldri stemmemateriale, oppførte meg nervøst utsikt på alle prøver og forandre masse helt frem til konsert. For jeg bestemte meg for å forsøke å få fullstendig makt over produksjonsbygningene i min egen kunst. Jeg følte at alle visionære ideer ofte av og til ble stoppet av pragmatiske, økonomiske eller sosiale hensyn og nervositet i forhold til oppdragsgiver. Alt dette har altså også en kanskje psykologisk side, kan du hender til over hver tvil, og det sier at jeg forsto veien fremover er ensomhet i seg. Det er sikkert og visst for meg. Men det er ikke et mye, vi stopper ikke det. La oss se videre. Har du vært noen på scenen mens jeg snakket? Slik låt operaen.
noe viste seg at et lite poeng I dette ble og på en måte se for seg hva slags grad av samarbeid I forskjellige kunstarter. Kompetisjon. Kan du se at kompetisjon på det en, video, kunst, to, regi, kanskje åtte, så vi kan bli tre, sånn som han. Her kommer en video når vi var for å prøve å finne et operahus lokale I på Ensjø I Oslo. Ja, Miss Mia. Takk. Her kan du lese mer om det snakket I sted. Ja, visning, ja. Takk. Hallo. Hei. Velkommen. Takk. Hei, Armando. Hei. Hei, Armando. Hei. Trondre. Velkommen. Ja. Skal du slett lage et... Jeg prøver å grunnlegge et nytt operahus, faktisk. Ok, jeg ser det. Skal hette den norske opera. Så den skal egentlig være en ganske liten leilighet. Ja, ok. Bare... Spennende. Mm. Ja. Hvordan er det veldig lytt på naboen, eller? Det vet jeg ikke akkurat det huset. Jeg har en del på den naboblokket som helt nytt, og der det veldig sånn stille og rolig, og... Det veldig godt tid, og veldig populært område, så... Si ja på, kanskje. Mm. Tre år, ti operaer. Nei. Tre år.